De spiller over på høyre igjen, og Vilsvik slår umiddelbart inn. Der Brunes som skårer! Jonathan Brent Brunes åpner målkontoen for Strømsgodse. Ja, det var jo et strålende innlegg av Lars Vilsvik. Han var perfekt koordinert I opphoppet sitt der, Brunes. Og header den tilbake igjen I samme retning som ballen kom fra. Og da det vanskelig for målvakten. Ja, det var nok forløsende det for Brunes, som har... Klarer ikke benytte det, noe av det heller Weber nå få alt. Vi ligger på et Braut Brunes alene. Braut Brunes reduserer! Og det I 2-1 på Skagerrak Arena. Vi låter av Braut Brunes. Ja, skal ikke mer til, altså. Der kommer han alene med Wahlstedt. Braut Brunes, og gjør det han skal. Når han får stikke gjennom på blank gold. Bare Wahlstedt å utfordre. Herlig innlegg mot Braut Brunes. Fra medspiller Fabian Holst Larsen. Han klinisk der, Braut Brunes. Vet hva han skal gjøre. Han bestemte seg lenge før Wahlstedt kommer ut. Og da reduseringen et faktum. Ulriksen tar seg forbi en mann. Og inn I midten til Terkelsen. Dette godt spill av gutta fra Strømsgodse. Så ikke innlegget så godt, men det spiller han da. For Braut Brunes, han setter sin tredje for sesongen. Ja, det så ut som passningen ikke skulle ende med noen ting. Men Jonathan Braut Brunes sendte ballen forbi Julian Feilund. Og det de to unge Strømsgodse-spillerne, Jonas Terkelsen og Tobias Fjell Gulliksen. Det riktig lekkert angrepsspill dette her av Strømsgodse. 2-2. Og dette irriterer naturligvis trener Kjetil Knudsen. Gulliksen kan angripe her nå. Gulliksen går på gollen. Slipper til Braut Brunes. Og så kommer skåringen for Strømsgodse! Sekunder etter at han kommet inn, så det Braut Brunes som endelig sprekker nullen. Og for en forløsende skåring for drammenserne, som plutselig leder I Stavanger. Ja, det var svar på tiltale. Begge lag har hatt spisser og spillere som har slurva med avslutningene. Så kommer Braut Brunes inn og får en mulighet og klinisk I avslutningsøyeblikket, og så skal Gulliksen selvfølgelig ha all mulig skryt for at han slipper den passningen. Både perfekt vekta og I riktig øyeblikk. Lange opp mot Malsvik, får hodet på det. Og så da Braut Brunes kan skyte og gjør det! 3-2, så spørsmålet om det bare et trøstemål eller ikke. Braut Brunes skårer igjen. 3-2 på overtid her, ikke noe offside. Herlig avslutning her også. Så Stengel. Gulliksen med høyre beinet. Fin innsvinger over Brunes. Der Vass Vilsvik også! Jonathan Braut Brunes virkelig
gjort alt riktig. Det veldig fortjent at han endelig så fikk et målsjans, og da griper han den med begge hender. Det Strømsgodsets beste angrep I kampen. Wilsvik, det jo herlig detalj det også. Han får den perfekt inn til Brunes. Lagt på et sølvfat. Umulig å bomme. Dette sterkt av Strømsgodset. Ja, det høy klasse på assisten her fra Brunes. Nei, Wilsvik, det meget godt teknisk utført, og en flyvende braut til Brunes. Som endelig skårer. Wilsvik får klarert. Opp mot Braut Brunes, som kommer på spissvinkel! Og setter den opp I nærmeste! En strålende avslutning sender Strømsgodset opp I ledelsen etter bare 4 minutter! Bedre kan det nesten ikke gjøres. Det langt ifra noen offside der. Junior klarer ikke å henge med. Han får en fin passning, Braut Brunes. Håndterer ballen strålende med toppfart. Og så sender han den opp I nettaket. Det rett og slett strålende angrepsfotball av Strømsgodset. Opp mot Braut Brunes som setter fart her. Han tar med seg den videre, gjør også det. Sterk her, Braut Brunes. Går for skuddet! Og så sitter den igjen! Braut Brunes on fire! Og sender Strømsgodset tilbake I ledelsen med et langskudd som stikker seg forbi Kristiansen. Absolutt alt selv her. Utvik klarer ikke å håndtere ballen godt nok. Brunes han plukker opp den. Trekker seg mot venstre. Sender ballen mot høyre. Og Kristiansen klarer ikke å komme seg over. Så stor. Her det Brunes! Selvfølgelig mot Ålesund, og hvis det en prislapp på han, så øker det nå, Jesper. Ja, han glohet på overgangsmarken, og han også glohet I regnet I Drammen. Det godt gjort å sette den I mål. Han får først kontroll på ballen, og med sin venstre fot slår han den elegant over Jakob Storevik, som selvfølgelig gjør en stor feil, men igjen står fortsatt mye jobb I det Braut Brunes får den ballen I beina. Han skal få kontroll, han skal ha oversikt, og han skal treffe den ballen godt nok, elegant. Gjort av denne karen, og fryktelig keeperspill av Jakob Storevik.